Isak Pettersson, den gode svenske keeperen Stabæk hentet før sesongen. Vi er i gang vi med matchen. Det er Stabæk som starter med ball og... Mikkel Næss, god kontroll på ballen. Bruker egen keeper. Som nok en gang velger å slå langt mot egen vinge. Edwards, opp til Cabran, så er det Oldrein som har ballen. Oldrein prøver den, så stikker, og den så god! Mopak henger, som misser! Ja, det tok 6 minutter, så viser jo Sebastian Oldrein bare hatt kan. Det en helt genial gjennombrudsball. Det nesten ikke plass der. Treffer på foten til Bakenga. Og en kjempesjanse for Bakenga som ikke treffer rent. Når han skal sette den forbi Keto. Ja, for en ball! Ikke telle resultatet for Stabæk, men det de som får den første store sjansen i kampen. Kommer den ballen i bakrom. Keto slår vekk. Den blir alt for langt for Cabran, naturlig nok. Edwards. Og så egen vinge. Kan utfordre ballet egentlig. Lukter det frispark, men han overlater til Krokstad. Hardt inn! Bakenga 1-0 Stabæk! Sjanse nummer to, men lot han ikke gå fra seg. Bakenga sender Stabæk i ledelsen. Se på egen vinge her. Finter seg fri. Se Krokstad alene. Og et strålende innlegg fra dagens kaptein da. Det lander på panna til Bakenga. Og Stabæk har fått den drømmestarten de ønsket seg. Nesse helg, Stabæk. Det er ingen enkel oppgave. Borte på en tung og kald bane. Veldig greit å ha litt plass her. Danilo Alseid, kunstneren, framfor noen på dette Sandefjord-laget. Bakenga kommer ned, hjelper til. Sitter ikke klareringen helt. Løper kjær. Åh, det en fin fint av Dunsby! Og ballen er forbi keeper! Og det Jeppe Kjær da, innlopp fra Bodø Glimt. Og Dunsby, to av de store formspillerne på dette laget. Som er i hovedroll. Mistet cup-semien mot Molde da. Og den delen av Kjelsås-eventyret, egen vinge. Men han har jo blitt en meget god elitseriespiller denne høsten. Pettersson, langt frem mot Cabran, prøver å stange gjennom måte Bakenga på direkten. Tror Stabæk-spissen uansett var en offside-posisjon akkurat der. Herlig nerve i matchen her. Inn mot ballet, Egeli. Er så sentral, og det en kjempesjanse. Ottosen prøver lengst i hjørnet, den! Kunne fort ha overlista landsmann Pettersson. Jeppe Kjær har vært meget god. Og venstre sida til Sandefjord. Den jo så farlig. Man så oppmerksom på Danilo Alseid at Jeppe Kjær, Vetle Valle, egentlig får litt mer plass. Viktige minutter for hva som blir sagt i garderoben. Enkelt det der for Isak Pettersson. Egen vinge. Plass motsatt, det ser han. Valstad kan avansere. Avansett Cabran på utsiden. Kommer innlegget. Edwards løfter ballen rett til værs.
Dere jobber da knallhart, Edwards. Og Krogstad, kan han få til. Spinner rundt sin egen akse. Og beholder ballen for Stabæk. Holder her, prøver å stikke. Mister ball, klarer å... Det er hardt nok tatt i beholder. Og så dytter Edwards den motsatt. Oldre sklir forbi Damjanovic, inn i 16 meter med Oldre Eins og skyter! Han ikke ufarlig, den unge gutten. Se her, drar seg forbi Damjanovic, helt uredd, avanserer inn i 16 meter. Får løsnet et skudd også. Og det et godt skudd. Kento har våken. Og slipper ikke inn den langs gresset på nærmeste stolpe. Så det Alsheim mot Ottosson. Han får hjelp der av Egge Winge. De så oppmerksomme på Danilo Alsheim. Skårer ikke 11 mål i Eliteserien. Uten at folk begynner å legge merke til deg. Det den prisen han betaler nå. Egge Winge med å gjøre en god jobb defensivt. Legger igjen bak Kenga og egen vinge Stabæk. Når Sandefjord slår corneren på bakre stolpe denne gangen, så knuses til! Og det veldig nært det for Sande Mofoss. De skaper sjanser i denne omgangen her, Sandefjord også. Kunne fort ha fått uttelling, men Mofoss venter ikke lenge nok. Før han setter foten til, blir litt utålmodig, og da går avslutningen over. Han ser ikke Ødegaard. Akkurat nå da, på live-tabellen, Sandefjord passert av Stabæk. 29 mot 28 poeng, legges til 1 minutt i denne første omgang. Ja, skal det skje noe det siste minuttet før garderobepraten, som forandrer klubbenes utgangspunkt før de siste 45. Eller blir Bakenga scoring den eneste? Egen Winge. Så var det egentlig. Det jo en av kampens store dueller. Meglanes. Over til Valstad. Får ballen ut til Sebastian Oldreheim. Han mister ballen denne gangen, prøver å inn tilbake igjen. Og får frispark mot seg. Helt greit det. Blir litt treg, og da tar vi pause. I pausen ingen skåringer på Hamar, da. Det vel det man følger mest med på. Her på Nadderud ved siden av egen kamp. Vi i gang med de siste 45 av denne nedrykkstrilleren på Nadderud. Og bedre og bedre kontroll på Bakenga og angrepet til dette Stabæk-laget. Men her Ottosson kommer seg forbi og havner i gresset også. Og dermed det gult kort. I kamp mot Danilo Alsheim. Får kvittet seg med den ballen. Egge Winge. Så har Sandefjord. Legger igjen ballen. Skuddet kommer. Det går ut til en corner. Bra mulighet for Hans-Erik Ødegaards, men det Jeppe Kjær igjen som involvert. Setter opp et veggspill. Får skudd. Det Nikolai Nesta, den store lederen i midtforsvaret hos Stabæk. Som blokkerer ut til et hjørnespark. Ballen inn bakre stolpe, så reddes det så vidt. Da ser vi da mulig. Den verste mannen Sandefjord kan angripe med, han rett ved Dunsby. Og tunnel fra Dunsby, og så en finte, og så det straffespark for Sandefjord. Nikolai Næss
litt for sent ute. Dunsby kommer rettvendt etter at Alsaid har gjort det samme. Og når lydvingene til Sandefjord angriper, så det veldig vanskelig å stoppe det. Se her, tunnel på Valstad. Så sitter den finta, og så Nicolai Næss litt for sent ute. Klarer ikke å trekke til seg bein i tide. Hekter opp stamfoten til Dunsby, og det helt umulig å argumentere mot den straffa der. Sandefjord med et utrolig viktig spark på ballen. Alexander Rudtveter. Akkurat nå, uten kontrakt neste sesong, det han som tildeler tilliten. Når Sandefjord får dette straffesparket, skåret i de to siste nå. Rudtveter mot Isak Pettersson. Og så setter han den enkelt i nettet. Pettersson går feil. Og Sandefjord har utlignet. Ledelsen. Har Stabæk noe å svare med nå? Har de et nytt gir? Ballen rett i Edwards. Det Sandefjord heldig når de beholder. Det flott av Damjanovic over mot Ottosson. Altså, i feil må våkne skikkelig til liv. Avslutningen god nok, men ikke så god at Isak Pettersson trøbler med å holde ball. Costadino. Mye energi i spillet til Kai Costadino også. Har kvaliteter har skåret et par elitseriemål allerede denne sesongen. Valstad. Han helt der oppe nå. Kevin Cabral. Egen Vinge kommer seg forbi inn i 16 meter med Rasmus Egen Vinge. Og så ballen ut av spill. Godt forsvarsspill. Stopper Stabæks høyre ving. Ballen egentlig blir lurt da for en gang skyld. Se på Ottosson, kommer stormen inn og stopper Egge Vinge, men må gi bort en kording. Skal byttes litt fra Sandefjord også. Sander Isan Mørk og Franklin Daddy's Boy Nyntus som står klar. Corner fra Valstad, mye bevegelse inn i feltet nå. Valstad løfter den inn mot Kjærumgård som vinner i lufta. Så får bare ballen rett til værs. Var enkelt for en så god keeper som Hugo Keto. Det ble veldig verdifullt for Sandefjord denne sesongen her, selv om det har blitt mye baklengsmål. Så handler det mye om måten Sandefjord spiller fotball på også. Her da. Spiten utsetter. Så skal det vinkes i gang. Ottosson. Hamrer til, enkelt for Isak Pettersson. Prøver å sette i gang. Ønsker å sette i gang tidlig. Edwards må bare få den ballen inn i 16-meteren. Der Kjærumgård, der Stabæk, og der ikke scoring! Og så det straffespark. Nei, det det ikke. Eller? Det til og med straffespark. Sander Mofoss, han får det gule kortet. For et drama på Nadru. Han trodde en liten stund der. Se her, Kevin Cabral, felles i det han skal forsøke å sette ballen i mål. Sander Mofoss. Og det Kevin Cabral som skal skyte. Kevin Cabral misser! Cabral får igjen ballen, og da skårer han! Og det et voldsomt kok her. Det strømmer folk inn på ballen. Folk må rydde seg av banen med Kevin Cabral. Han
Og da forsvinner dommerne inn i garderoben.